Skal vi se om Martin Eikemo kan dra opp dette i et tempo ned på en... Ja, skal vi kunne tørre å holde på 58 i hvert fall på åpningen? Og nå kunne gå ned. Ja, det sterke norske løpere på 800 meter på gang. Vi har aldri hatt så høyt nivå i toppen som vi har nå. Enda har Inge Mågstad Movin på luren. Her kommer Martine, tellende på et godt samme felt. Der tar du skjellen og litt seg litt, så har Inge Lennemo et litt kjønne. Simane vil innholde på hele linje. Vi passerer her på 58-83, 58-83, ja, bra åpning. Og Martine, som er en god 800 meter løper selv, har løpt på 204, og greier å holde opp på enda litt høy. Bra på her, Persegen følger fint, Løysa Linn er med, Hidne er med, Elo går med. Simen Bjørnland er ikke langt bak. Takk for innsatsen til Martine Eikemo Borge, strålende løping. Kommer opp til passering 600 meter, og vi er på 1.30, det kan bli kjempetidlig, vet dere. Ja, det er riktig. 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 Foran Perslegen, og så er det tiden nå da. Kommer opp på her, beste av året, for det er veldig god. Og hjemme, og jeg har vært nok. Da er det så riktig. Nå har vi fått noe under 53, og her er det kjempetid. Sterk løping her i hele feltet, og det er bare å bli veldig.